Håkon Inge, og er småbarnsfar og jobber hos 7 blåner. Jeg liker å spreng. Hverdagen min er absolutt ikke som en toppidrettsutøver sin. Jeg er full jobb. Jeg har små unger som går på skole, og som har masse fritidsaktiviteter dem også. Så mesteparten av tida går med å være med ungen egentlig. Men jeg prøver å trene så ofte jeg kan, mellom de daglige gjøremålene. Hverdagen blir vel relativt lik når man driver med idrett. Det er jo på en måte det. Trening, og så er hviling, og så er spising, og så går det liksom den samme tralten om og om igjen. Det er veldig ensformig på en eller annen måte, men så samtidig så trener man jo variert og prøver å gjøre litt andre ting ved siden av. Men trening opptar veldig mye ut av tiden min, og det meste ut av det jeg gjør blir gjort med tanke på at jeg skal trene og konkurrere og prøve å legge best mulig opp til en bra treningshverdag da, sånn at jeg er vel også ganske flink til å hvile når jeg hviler, og så trener jeg når jeg trener, så jeg er vel kanskje sånn ganske lat blitt. Den sommeren her så har jeg satsa mye langdistansløping i fjellet, og det krever jo mye timer ute. Det er jo alt fra 2 til 5-6 timer i fjellet. Ja. Det er noe der jeg bruker mesteparten av tiden min, egentlig. Og stort sett alene, så jeg har ikke så mange å prate med til fjells, men trives nå egentlig ganske godt med det også. Jeg pleier å si at jeg trives best over skoggrensa. Sprenging er noe jeg har gjort hele livet egentlig, så det er noe jeg har begynt med de senere årene. Og det som er med sprenging er at det er så enkelt. Du trenger et par joggesko og en shorts, og så er du klar til å ut og spreng. Så enkelt er det. Og spesielt de senere årene etter en har fått familie da, så gjør det selv enkelt å bare ut og spreng da. Å spreng flatt, og kanskje også spreng på asfalt, kan fort bli ganske kjedelig. Jeg hele tiden liker å komme meg ut i naturen, da, og spesielt komme meg over skoggrensa og opp på fjellet. Når du kommer opp på fjellet, så får du bonusen, som er stillheten og utsikten. Grunnen til at jeg synes det er så kjekt å springe ultraløp og fjelløp og på sti, det er jo egentlig en kombinasjon mellom det at det er tungt og slitsomt, men at det også går veldig fort. Da. Det er kontrasten mellom at man sliter og har vondt og ting går liksom litt sekt oppover. Og så går det fort, og det er morsomt, og det er leikent å springe nedover. Og så er det jo selvsagt de omgivelsene. Altså, det er jo den fineste idrettsarenaen man kan tenke seg. Og det er så variert. Det er jo alt mulig slags natur man får sett, og man kommer seg langt rundt om i fjellet når man er god å springe på sti og springe fort. Det er en utrolig mestringsopplevelse, og så er det utrolig kjekt. Man glemmer litt tid og sted og rom, og ting bare flyter veldig, og det er innimellom veldig artig. Det er jo kanskje det som gjør at jeg synes det er den fineste idretten man kan tenke seg, og som passer meg veldig godt da. Ja, ok, jeg synes det er fint med Trollheimen fjellmaraton. Det er et veldig variert løp da, det er mye forskjellig type terreng. Det er lyng og mose, og det er berg, svaberg, og det er flotte sti, og det er grusparti, og det er liksom alt mulig da, mye forskjellig, sånn man blir liksom aldri lei da. Og så er det jo utrolig kjekt å møte mange folk til fjells.
Og det var jo litt spesielt når det en halvmaraton i tillegg, så er det, når du kommer halvveis da, så er det, møter man liksom 100-200 stykker andre som heia og smiler, og jeg er kjempefornøyd med å være ute, selv om det ikke alltid er fint vær til helst da, så er folk kjempefornøyde å bli, og det motiverer selvsagt å springe forbi folk også da. Trollheimen er et løp som passer egentlig for alle. Både de som er kjempegodt trent og vil springe fort, men også de som vil prøve sitt første maraton eller halvmaraton. Fordi at det er så overkommelig da. Det er ikke snakk om å være ute et helt døgn. Det er noen timer, men tenk, hvis man setter seg et mål, så klarer man å gjennomføre det.